Velkommen. Vi skal i denne filmen prøve å oppsummere litt av det vi har lært om vektorproduktet, eller kryssproduktet, og se på noen regneregler. Vi har lært at hvis vi tar kryssproduktet mellom to vektorer, for eksempel A-vektor og B-vektor, ja, så tenker vi oss at vi gjør det på følgende måte. Vi har A-vektor slik, og så har vi B-vektor slik. Da lar vi fingrene følge A-vektor, og så bøyer vi de i retning B-vektor, og da lar vi tommelen peke i retning av C-vektor. Denne C-vektoren, den vil være 90 grader på både A-vektor og B-vektor. Vektor. Så den vil da peke rett, vinkel rett opp. Den står normalt på planet som er utspent av A-vektor og B-vektor. Kryssproduktet følger ikke den altså kommutative lov. Altså her er, vi kan ikke bytte om på rekkefølgen her. Da får vi et annet resultat. Så B krysset med A, det er et annet resultat, og vi kan igjen se tegne vår A-vektor og vår B-vektor. Og hvis vi bruker høyrehåndsregelen, så lar vi fingrene følge B-vektor, og så bøyer vi fingrene mot A-vektor. Da ser vi at tommelen den vil peke nedover, så hvis vi bytter plass på vektorene, så ser vi at resultatet da er en vektor som er like lang som vi hadde i første eksempel, men den vil peke motsatt vei, altså minus C-vektor. Da har vi minus C-vektor her sånn. Så rekkefølgen kan vi ikke bytte om, da får vi et annet resultat. Vi lærte også hvordan vi kunne enkelt bruke determinant for å regne ut vektorproduktet av vektorer på koordinatform. Hvis vi sier at A-vektor, den er på formen 1,0,0, det betyr at den har lengde 1 i x-retning, 0 i y-retning og 0 i z-retning. Så lar vi b-vektor på koordinatform være 0, 1, 0, altså kun lengde 1 i y-retning. Hvis vi da brukte determinant, så kan vi regne ut kryssproduktet mellom a-vektor og B-vektor på følgende måte. Da bruker vi et sånt tegn som det her, og så tar vi enhetsvektorene i X, Y og Z-retning. Og så skriver vi vektor A på koordinatform 1, 0, 0, og vektor B på koordinatform slik. Og hvis vi regner ut den her, så er regelen sånn at man skal beholde den første på øverste linje, og så ganger man på skrått den ene veien, og trekker fra på skrått den andre veien. Så gjør man det samme her, men da må man ha et minustegn foran, men igjen så ganger man på skrått med da de som ikke står under. Og gjør man dette, da vil jeg bare henvise til en tidligere film på hvordan man gjør det, så ender man opp med EZ-vektor ganget med 1. Så det er, for den siste her er den eneste som ikke blir 0, og da får vi EZ ganget med 1 ganget med 1 minus 0 ganget med 0. Og da stemmer jo det veldig godt med det første eksempelet her, for A krysset med B,
det er en vektor som peker 90 grader på begge to. Så hvis A peker i x-retning og B i y-retning, så stemmer det da at resultatet er i z-retning. Kryssproduktet kan vi også bruke for å avgjøre om to vektorer er parallelle eller ikke. Så hvis vi skal for eksempel sjekke om A-vektor er parallell med B-vektor, altså hvis A-vektor er parallell med B-vektor, da er kryssproduktet mellom A-vektor og B-vektor lik null. Da må vi ha en liten forutsetning, og det er at A-vektor er ulik en nullvektor. Det er bare en definisjonssak, og det samme med B-vektor. Den er også ulik nullvektor. En nullvektor husker kanskje var en vektor uten retning og uten lengde. Men så den kan ikke være null. Men hvis det ikke er nullvektorer, så kan vi sjekke om to vektorer er parallelle ved å ta kryssproduktet mellom dem. Og hvis kryssproduktet er null, så er vektorene parallelle. Ja, det var en liten oppsummering, så henviser jeg bare til tidligere filmer også for mer repetisjon.